er det jo hver kulturskole som skal ha mye av æra for at jeg står her med dette I nevnene nå. Og da særlig en takk til Anne, som har vært der hele veien. Og jeg merket det nå særlig når jeg var på folkehøyskole og kom meg litt bort fra bygda. At den der scenetryggheten og ja, alt rundt musikken, det hadde ikke jeg... Jeg hadde ikke ja, vært så trygg, hadde ikke vært for at jeg hadde fått gjort så mye gjennom kulturskolen og gjennom Anne, som til tider og utider setter opp konserter I forbundet og overalt. Og, nei, vi har fått reise rundt på de lokale sykehjemmene og gamlehjemmene I Kvæfjord, og bare sånne ting og sånne ting som du setter igjen og husker at der og da, når du var 11 år, og du kanskje ikke så hvor mye det betydde for dem, så nå når jeg selv har fått jobbe på sykehjem, så ser du hvor mye det faktisk betyr sånn det nå. Og så det jo fatteren bak I her, som også har vært med på alt. De betalte spilljobben som han ikke tar noe før, så jeg går I pluss og I pluss og I pluss. Det kjekt å slippe å leie inn andre, at han bare alltid der. Ja, og så har jeg en mor og en gudmor som sitter her, som alltid stiller opp og kommer og ser på at jeg på. Ja. Jeg står aldri på scenen uten at jeg sett noen kjente I sang. Og det særlig I dag så de her. Så ja, tusen hjertelig takk.